Jeg heter Kristoffer Jørgensen, jeg stuntkoreograf på Hobbiten, og jeg håper og tror at alle kan forstå mitt norsk. Til Hobbiten så det jeg som holder i alle sekvenser hvor man tänker at her kreves det en speciell fysisk trening for skuespillere, for statister, eller også at her skal vi passe litt ekstra på, for her kan det være en risiko. Og Hobbiten en ganske spesiell forestilling, altså ikke minst sikkerhetsmessig. Det skal kjempes høyt og lavt, og til fots og til hest. Det skal være pyroteknikk, det skal være lys, skifte, mørke, ting som beveger seg hurtig. Det skal være en god blanding av statisteri og profesjonelle skuespillere. I tillegg så har vi 5 proffe stuntutøvere som også selv deltar i forestillingen. Så jeg lager ikke minst alle kampsekvenser, og dem det jo mange av i den her historien. Og til god hjelp så har jeg en assistent, Bo Thomas, og selvfølgelig jeg samarbeider tett med det øvrige stuntteam. Vi har også en egen hestekoordinator koblet på, som kommer med sitt eget team av stuntryttere, Patrick Bøhme heter han. Så i det hele tatt, vi en del mennesker som holder i det her med stunt. Og nå skulle jeg jo egentlig vært i Danmark allerede, men jeg av nødvendige grunner stadig i Norge, og gleder meg veldig til jeg kan komme ned og ta fatt på prøveperioden. Vi har hatt en ganske lang periode med forarbeid. Det øvrige, det arbeidet jeg kan gjøre akkurat nå, det foregår på internett. Jeg sender instruksjonsvideoer til skuespillere, jeg sender ut ekstra oppgaver til stuntteamet, og holder ellers i logistikken som har med stunt å gjøre. Da vil jeg gjerne gi stafettpinnen videre, og nå går den til komponist Jeanette Albeck. Vær så god.